hvis jeg hadde stoppet deg midt i den scenen og spurt, Jon, er du egentlig oppriktig lei deg nå? Hva, hvis du virkelig får det til, er du det da? Ja, da er man det. Da er du ordentlig lei deg. Da hadde jeg blitt sur hvis du stoppet meg midt i det, for nå var jeg lei meg. Nå var du lei deg. Og da var du lei deg på ekte. Da var jeg oppriktig lei meg på ekte. En ektefølt følelse. For at, ja. Det er det her jeg synes er interessant, for da har du egentlig klart å skape en følelse på et sett hvor det egentlig ikke er noe som tilsier at du skulle være lei deg. Nei, det burde ikke være lei deg i det hele tatt. Og da blir det sånn at i mentaltreningens verden så er du på en måte et bevis på at vi kan egentlig skape følelser uavhengig av omgivelsene i veldig stor grad. Skjønner du hva jeg mener? Ja, jeg skjønner hva jeg mener. Men det som er et utfordrende øyeblikk, det er jo to ting. Det å på en måte sette igjen på spissen, det å enten gråte eller le på kommando, det er liksom... Man vil helst slippe å komme i en sånn situasjon der du skal gråte eller måtte le på kommando. For det å le ektefølt, det er vanskelig å komme til følelsen av en gråt selvfølgelig. For meg i hvert fall, kontra en latter. Men det å finne den følelsen at du skal først le på film eller teater, i stedet for, så må du liksom, hva er det jeg ler av? Da må jeg finne noe hos den motparten min, et eller annet. Kanskje ikke har noe med rollen å gjøre, men at kanskje jeg synes at han ser rar ut, eller det er noe komisk ved den personen. Jeg må dyrke det for å finne følelsen av at jeg blir lystbetont å le. Eller at jeg kan irritere meg, eller at jeg kan hate noe med deg hvis jeg skal hate deg. Kan jeg finne noe hos deg, et eller annet mønster hos deg, både privat kanskje, som jeg lurer rundt, som jeg kan irritere meg og bruke, dyrke, kjenne på den følelsen. Men det er ikke alltid du får den følelsen. Så det er jo lov til å fake. Det skal jo ikke synes at du faker. Men når du faker, vil du da på en måte nærme deg? Ja, da hvertfall etterstreber man den følelsen, ja. Og det er ikke alltid du kommer dit. Men det er jo lov til å fake, men ideelt sett så har man, jeg i hvert fall har så lyst til å med hånd på hjertet, sier at ja, men det føler jeg. Nå føler jeg det, liksom. Det føles riktig. Men hvis du skal bli lei deg, da, som er vanskelig, og så står du og venter sammen med lydmann og regissør, og det er snart du som skal inn foran kamera, og så vet du at du skal spille, at nå får du en kjip telefon om at det har skjedd noe trist. Hvordan forbereder du deg da? Hvordan blir du lei deg? For jeg tenker, det er jo kjempekult hvis vi kan lære oss å få den følelsen vi ønsker å ha. Hvem ønsker ikke å være glad, for eksempel, da? Hvordan forbereder du deg for å bli lei deg? Altså, for det første så prøver jeg, her reagerer man. Så leser jeg bare manus uten å, jeg bare helt åpent, jeg bare leser det. Så får du beskjed at sånn ut, sånn og sånn, og du skal med faren din her, og han har nå, og han sier til deg, og han har fått kreft, han skal dø, og så går han, sitter der og drikker og spiser litt, og så skal jeg servere han, og så søler jeg et uhell på skjorta mi. Men min reaksjon et sted skal være at du skal se at jeg blir helt klart preget av at han har fått det. For å sette på spiden, helt sin gråte. Hvor føler jeg at jeg blir lei meg når jeg leste dette? Det typiske er å si, han far sier, jeg har fått kreft. Eller tar jeg og forsinker den. Hvor kjenner jeg, når jeg leser det, hvor er det jeg kjenner at, oi, der blir jeg lei meg. Også for å holde på spenningen. Ikke sant? Når han får beskjed at for kreft, så vil alle se på meg, hva er din reaksjon nå? Men jeg sølte på skjorta mi, der kan jeg begynne å gråte. Ja. Da kan du holde igjen. Men dette er jo igjen noe annet enn du skal skaffe deg følelsen for noe annet, men det å få kontroll over følelsen og vite når du skal blottlegge deg på en måte, det kan jo gjøre karakteren spennende, mer interessant. Og det kommer igjen på hvordan type karakter du skal spille, hvis det er en som aldri vil gråte, så er det typisk da vi ikke gråter for den beskjeden, men du gråter over spilt melk da. Du gråter av noe helt irrasjonelt. Der kan du ledningsstøte. Så skjønner folk, å fader, han ble såret for det. Men så kan han si, ja, det var ikke det, jeg ble litt irritert fordi jeg ble skjorta eller et eller annet. Du vil ikke vise det. Så ja. Hvis du skulle blitt lei deg nå, hva hadde du gjort da? Nei, nå har jeg ingenting å henge det på. Så da måtte jeg ha tenkt på noe privat. Aha.
som jeg kunne bli lei meg for. Ja. Late som om noe trist har skjedd, eller ja. At du tenker tilbake på noe som har... Da kan du igjen tenke tilbake på noe som har skjedd, hvis noen har opplevd noe som gjør at de kan være trykket på en knapp, at ok, det er noen som har, og det er noen som ikke har det. Og da kan du tenke deg en gitt scenario, da, at du mister noen, eller noe som skjer, eller et eller annet. For det, når jeg... Ja, men ofte når man spiller, så er man så heldig å ha en motspiller. Ja. Ikke sant? Du sitter jo ikke mot en blank vegg. Du har en motspiller, du kan jo klare det, de to har den scenen. Man hjelper jo hverandre. Man vet jo hva man skal, hvor man skal. Jeg vet at nå skal du på en måte på et punkt bryte sammen. Og jeg vet at det er vanskelig for deg. Hvordan kan jeg hjelpe deg uten at jeg skal hjelpe deg? Men hvordan kan jeg gjøre det enklest for deg å komme dit? Ja, og det kjennetegner kanskje også gode skuespillere, at de gjør den andre god. Nettopp, ikke sant? Man hjelper hverandre. Og da er det igjen, hvis jeg skulle fått deg til å gråte, og jeg hadde sagt deg, jeg synes du er stygg. Føler du noe? Nei, jeg føler ikke noe. Ok, vi tar det en gang til. Jeg synes du er stygg. Nei, jeg føler ikke noe. Jeg synes du er stygg! Jeg kunne kaste, jeg kunne skrike. Det hadde kanskje hjulpet deg å sette i gang noen følelser, som minner om noe annet. Så kanskje det er ditt vi må for at du skal bryte sammen. Ha, kan du gjøre sånn? At du liksom... Ja, det er jo det man gjør. Man filmer deg på teater, så prøver man jo forskjellig. Ja. Hva er det? Og så er det igjen, er det riktig karakteren min skriker? Er det en karakter som aldri hever stemmen? Mm. Og hvis en karakter som aldri hever stemmen og aldri er aggressiv, men plutselig blir aggressiv, så er det en kjempeeffekt. Ja. Men i Exit, når man spiller Exit for eksempel, man spiller en utagerende fyr som er høyt og lavt, og plutselig smeller i dørene og skriker og hyler og slår folk, så er ikke det noe. Ja, det gjør han jo. Men der du trodde han skulle slå, eller trodde du reagerer, ikke reagerer, men reagerer litt senere, det har en effekt. Liker du den Exit-rollen din? Ja, jeg synes det er gøy. Det er interessant å... Altså, dette er jo... Ja, jeg synes det er interessant å... For det er jo så utrert. Det er så utrert. Det er jo omstendigheten er så ekstreme, på en måte. Det er jo gøy. Men er det sånn at du... Blir du overrasket? Jeg skjønner at det mye er basert på sanne historier. Altså, blir du litt sånn... Hvordan reagerer du på å høre om dette her? Å leve deg inn i dette her? Nei, altså, jeg synes det blir ikke noe sånn sjokkende. Altså, jeg synes... Du har jo lest om det, du vet jo at det eksisterer. Ja, du blir ikke overrasket på en måte. Jeg blir ikke noe sånn, herregud, gjør de det? Mm. Jeg blir jo mer sånn, herregud, jeg gjør det. Fy faen. Det er jo, men dette her er jo en type morbid, det er jo en svart serie, det er en svart komedie, det er rått, det er gøy, det er ille, det er sårt, det er alt, liksom. Mm. Så det er, nei, jeg synes ikke det er noe. Men det er alltid interessant å forske i de følelsene, men det kommer igjen på hvordan karakterer du spiller, eller hvilken setting det er, da. Men det er helt klart at du kan fremkalle følelser og jobbe med det. Hvordan jeg bruker kroppen min påvirker også følelsene mine. Mm. Så hvis jeg skal gå, jeg gruer meg alltid til å gå på scenen for å holde foredrag, og da prøver jeg å få kassa fram. Altså jeg presser kassa fram, så jeg prøver å gå støyt, og så prøver jeg å gå litt bredbeint, eller stå litt bredbeint, og så prøver jeg å puste dypere. Og med en gang jeg tar kontroll på kroppen, så merker jeg at følelsene endrer seg litt. Så jeg regner også med at hvis du skal være bli og glad, så smiler du selvfølgelig. Og du prøver å være lett å lede kroppen. Hvis du skal bli lei deg, så vil ikke du sette deg smilende før du tar den triste telefonen. Du vil liksom bevege deg trist, og det er også med på å forsterke følelsen, tenker jeg da. Så hvis du, og det med pusten for eksempel er jo... Når man puster dypt, du ser veldig mange idrettsutøvere som skal prestere, så puster de gjerne dypt. Det er fordi at du blir noen promille mer rolig med å puste dypt. Og det er rett og slett fordi at hjernen assosierer det med å puste dypt med ro. Hvis du er i bastua, eller du er en rolig dag på havet i båten, eller du er på fjellet, så puster du mest sannsynlig med magen, ikke sant? Så du kan jo også påvirke følelsene. I stedet for at kroppen er en reaksjon på følelsene, så kan du ta kontroll på følelsene litt grann, med hvordan du sitter, står, går, bærer deg. Mm. Det er også sånn interessant, synes jeg. Alle er ganske nervøse. Og så blir du varm i trøya, og så er du på en annen måte etter det. Men du vil kjappest mulig bli varm i trøya, eller føle deg velkommen, eller føle at du slapper av, og får en hvilepuls. Mm.
Og det å få til det, det kreves jo en kunnskap, eller noen kan fortelle deg det, eller bevisstgjøre deg det, en erfaring. Jeg var med på en liten sånn i utlandet, en engelsk serie. Jeg skulle bare si, jeg husker ikke replikken, jeg skulle bare si et eller annet. So I'll take the ship or something. Så er det alltid litt stress på sett, det er alltid dårlig tid, det er sånne omstendigheter, og så der var det mange flere folk enn her i Norge, og du kommer inn fra siden, og du ser deg så vidt, de anerkjenner deg så vidt. Hey, John, nice to meet you, John, sit there, yeah, can you want some coffee? Yeah, okay. Okay, ready, action. Sorry, jeg bare kjente jeg kokt, jeg ble så rød, og jeg ble livredd, og jeg klarte ikke å puste til slutt, jeg hadde nesten så dra derfra. Ja. Det var det ene skuespilleren som så det, han så at jeg var nervøs. Han bare sånn, nei, jeg glemmer alltid teksten, slapp av. Det var en fillescene, og da kjente jeg at uansett hvor lenge jeg har holdt på, så kom jeg, dette er jo walk in the park, liksom. Jeg klarte det til slutt. Ja. Jeg ble så fascinert av at jeg ble så nervøs. Ja. Og den teksten var jo ikke rare biten, men jeg hadde en frykt for å glemme den teksten, og den glemte jeg. Så jeg har vært på teater noen ganger, er med på et prosjekt eller et stykke, eller får en rolle som jeg ikke liker, så blir jeg deprimert. Gjør du det? Da blir jeg deprimert. Da blir jeg mørk. Ha. Da blir jeg veldig, veldig mørk. Mørk. Hvis ikke jeg får lov til å gjøre det jeg føler er riktig med rollen, roller, så det går ikke. Hvis du er på teater, skal ned på scenen, stå foran et publikum i 2 timer, og skal gjøre noe du ikke kan stå inne for, da hadde jeg heller sittet naken på trikken med en trakt i rumpa, der noen helte cola opp inn, liksom. Mye mer. Det er forferdelig. Det er krise. Ja, det er ille. Det er krise å stå foran noen du ikke kan stå inne for det. Jeg liker å spille mange forskjellige typer karakterer da, og gjøre sånne ting. Mm. Og det føler jeg har fått gjort, og da er jeg fornøyd. Men om det er over i morgen, det vet jeg jo ikke. Nei. Hva er det kuleste å prøve filmen av for? Westworld var det. Ja. Da skulle være en av de robotene som endrer karakter. Han var 3 eller 4 forskjellige typer, den roboten. Mm. Fordi han var robot, så var han. Og da skulle det være forskjellige karakterer. Det synes jeg var gøy. Den fikk jeg kom tilbake et par ganger på prøvefilmingen. De ville ha nytt og nytt og nytt, og så var det en annen som fikk den. Men det var gøy. Ja. For det hadde jeg aldri gjort i Norge. Det sånn gjør du ikke i Norge. Nei. Får ikke sånne roller i Norge. Vi gjorde denne filmen 22. juli. Mm. Netflix-filmen. Ja. Han Paul Greengrass, som har laget Jason Bourne og mange andre filmer. Hollywood Man. Veldig hyggelig fyr. Men så prøvefilmet jeg den, da hadde jeg ikke møtt han, og så får han telefonen, han vil ha deg til den rollen. Ja, for der spiller du... Geir Lippestad. Ja, ikke sant. Mm. Og så tenkte jeg sånn, gruer jeg meg litt å møte han, for tenk hvis han er en sånn fyr som er en dust, en kjiping, som ikke ser deg, men liksom skal ha deg til å gjøre akkurat det han vil. Mm. Da hadde jeg blitt skuffet og provosert, og... ikke kom i konflikt med han, for jeg hadde spist den opp. Men heldigvis så var det møte med han helt fantastisk. Han var så hyggelig fyr, og vennlig fyr, og interessert, og satt ikke med noen fasitsvar, og var veldig nysgjerrig, og stilte mange spørsmål, og la opp til at jeg skulle stille spørsmål, og la opp til at jeg skulle få lov til å stille mange spørsmål, og spørre, og veldig opptatt hva jeg syns. Ja. Han løp på, hva syns du? Hva syns du? I stedet for at jeg gikk noe med en fordom at han skulle fortelle meg hva jeg skulle gjøre. Ja, du hadde litt respekt for han, selvfølgelig. Og jeg fikk umiddelbart respekt, og fikk umiddelbart si hva jeg tenkte, og så hadde jeg fantastisk fin, hadde en fin periode med den filmen med han. Mm. Og jeg fikk den følelsen. Da fikk jeg hvilepuls, koste meg, få lov til å fortelle, eller komme ønsker til han, forslag. Og det er viktig for meg, at jeg får komme med min smak, med hva jeg syns. Og det gjorde han komme, og så miksa vi to, hva han mente, nei, men litt mer sånn, kanskje det, ja, men det, og sånn, ja, faen. Ja, men det, nei, men han hever aldri stemmen sånn. Ja, men jeg trodde, nei, prøv det sånn. Så prøvde vi oss frem. Og det ble et fint samarbeid.
Og da glemte du at det var på engelsk, du glemte på en måte at det var en... Og hvis du kunne ha jobbet sånn i utlandet, så... Hvis du kunne jobbet sånn? Ja. Altså, jobbet sånn? Ja. Det er lykke. Ja. Og det kan være hva som helst. Mm. Og det gjør jeg her hjemme med alle de jobber sammen med. Ja. Men hvis det er så frykt for meg, å være kommet på et sett der folk egentlig ikke ser deg og tar deg inn, og du er bare en liten fyr de ikke vil ha noe med å gjøre, for du skal gjøre en rolle, da hadde jeg blitt nervøs. Da hadde jeg blitt veldig usikker. Du må bli sett på en måte. Jeg må få en følelse av at jeg er snille folk. Mm. At jeg er snille. Mm.